Red Rocks. Før alle sammen kommenterer det, ja, jeg har fått ny lavalampe. Det skulle egentlig komme en julesketsj denne uka, men så fikk jeg ikke laget den i tide. Men jeg skal komme på fredag. Hvis jeg ikke laster opp noen julesketsj på fredag, så betyr det bare at jeg ikke hadde noe, det hadde liksom ikke noe til. Jeg har hatt ganske få idéer på hva jeg skal gjøre for tiden, så det er liksom... Men i dag så har jeg lyst til å snakke om noe som berører meg veldig mye. Noe som jeg er utrolig skuffet over og lei meg for, og det er... At Freya ikke sponset meg. Mens alle liksom de største youtuberne som Prebz og Dennis, Amalie Olsen og hele folka får lov til å gjøre det, altså får ikke jeg lov. Den norske youtuberen Pia Titt fikk heller ikke lov. Nå er jeg faktisk så lei meg, fordi at Freya har ikke spurt meg om jeg vil lage sjokoladehus. Forresten, sjekk ut Pia Titt, hun er kjempemorsom, hun er kanskje min favoritt norske youtuber. Gå og sjekk henne ut i link i beskrivelsen. Men vet du hva, hun klarte å grine seg til det til slutt. Som man kanskje har fått med seg, så har jeg klart å grine meg til et sjokoladehus fra Freya. Så i dag skal jeg også grine meg til det. Jeg elsker Freya, jeg elsket Freya hele mitt liv. Freya har alltid vært min favoritt sjokoladeprodusent. Fuck Nidar. Vær så snill, Freya. Spons meg. Hvis dere gjør det, så skal jeg love at dere ikke kommer til å angre på det. Det skal jeg love dere. For at jeg skal få oppmerksomhet på Freya, så trenger jeg hjelp fra dere. Du vil nærmest at dere skal trakassere Freya på sosiale nettverk. Skriv hashtag sponsmurdox på Freyas Instagram, Facebook. Jeg kommer ikke til å gi meg før dere sponsorer meg, Freya. Jeg kommer ikke til å gi meg. Det var alt jeg ville si. Tusen takk for at dere trakasserer Freya for meg. Det setter jeg veldig stor pris på. Bedre videoer kommer etter hvert. Håper jeg. Hvis det er et eller annet sketsj du har lyst til å se, et eller annet jeg skal gjøre, så bare skriv det i kommentarfeltet, så kan det at jeg gjør det også. Så snakkes vi på fredag, mest sannsynlig. Ha det bra.